jeg jo halvt dansk, og moren min jo dansk, men jeg har jo ikke så mye kål på sånne kjendiser I Danmark og sånn. Så jeg står jo der, og alle vil ha bilder, og jeg står der med kjendiser jeg ikke vet hvem og sånn. Så det jo dritkult, og moren min tror ikke på jeg har møtt og sånn, ikke sant? Og så når jeg forteller det, så jo hun sånn at jeg lyver og sånn da, og send bilde. Og så jeg sånn, nei, men jeg har jo ikke bilde, det var jo han som spurte om bilde, det på hans telefon. Så han mye lettere å treffe enn det å treffe meg. Og så slår jeg hardere, jeg mer presis, jeg yngre, raskere, kjekkere, alt. Du knocka henne ut, og hun ligger på bakken der, og du kommer bort og du hadde et genuin empati. Jeg blir jo den venninnen med de jeg fighter. De jeg slår hardest, det jo som oftest de som blir mine beste venner. Da må jeg begynne å komme meg på jobb snart, så. Din tredje jobb? Ja. Fjerde eller noe? Ja, fjerde det vel. Fantastiske mennesker. Det bare godhet. Det ekte solstråler. Ja. Ren kjærlighet og jobbe med mennesker. Tenk at hun her MMA-fighter. Oi, der stemmen min. Mhm. Det veldig ubehagelig å høre. Hallo. Er det det? Ja. Jeg synes det digg. Jeg synes også det digg, ass. Å høre din egen stemme. Ja, jeg skjønner at du ikke synes at det digg. Fuck ass. Det hadde du ikke sagt hvis ikke det var på video. Fuck off? Ja. Jeg har sagt fuck off før. Jeg har sagt shut up også før. Ikke til meg. Nei, kanskje ikke. Ok, men Er du sikker? Det har jeg jo. Nei. Ok. Benjamin, start showet. Halla folkens, velkommen til første episode på norsk av Fred og Sofen, I hvert fall med proft utstyr. Vi har gjort en podcast før, det var egentlig episode 1, men det ble bare sånn YouTube-kanal-greier ute på Frognerparken. Benjamin Hoyser, MMA-fighter, norsk, litt dansk, morsom fyr, litt smart. Ja, takk. Fortsett. Du sluttet å tulle. Vi har tullet masse nå. Ja. Ok. Velkommen til Fred og Sofie og Marie Paulsen, som også MMA-fighter. Hva skjer nå? Du skal I kamp nå. Jeg skal I kamp 29. november. Jeg skal ha min første titelkamp, europeisk titel, som amatør da. Amatør MMA-fighter jeg fremdeles. Men det jo også ganske pro, altså sånn mye gode amatører. Ja, det blir veldig spennende. Og da kan du bli Europas titel... Ja, innenfor ligaen da, som vi Så... Ja, innenfor europeiske ligaen? Ja, om 3 uker så kan jeg få europeisk titel innenfor den ligaen jeg konkurrerer I. Da du europamester? Ja, blir det Benjamin? Ja, da blir du europamester som amatør. Innenligaen. Innenligaen du fighter I da. Det mange ligaer. Men det fortsatt legit, liksom. Altså, ja. Ja, men det visste du ikke før Benjamin fortalte det der? Og... Ja, visste du ikke det før jeg sa det? Nei, jeg visste kanskje ikke det, nei. Eller jo da, jeg visste jo det. Ble du mer nervøs nå? Nei, altså det jo litt stort da, å være med for det. Jeg klarer liksom ikke helt å skjønne det, at jeg faktisk har titelkamp nå, etter... Ja, altså, jeg har jo hatt mange kamper da, jeg har jo det. Ja, hvor mange? 10, 12? 10, ja, noe sånt. Ja. Jeg har vært med I noen sånne turneringer, og da går det MMA-kamper hver dag I en uke, liksom, så da blir det flere på kort tid. Og da får du gjort en kamp, ikke om dagen, altså, men kamp kanskje en... Får du gjort det? Ja, hvis man går videre da. Du blir ikke knocka ut. Jeg var I VM nå for noen uker siden, og da ble jeg sidet da. Så jeg kom I kvartfinalen. Sidet betyr at du blir preferert til å være blant de tror. Altså, du blir recordet til at de tror at du en av de som kan komme til finalen. Så da får du... Det hun prøver å si at siden du regnes som en av de bedre, så hvis det skjer noe eller noe, så går du automatisk videre hvis noen trekker seg, ikke sant? Ja. Kort fortalt. Ja. Litt Google the rules. Nå har vi bare 20 minutter eller noe, som Benjamin kan være, for at vi brukte en evig lang tid på å få til det tekniske. Ja. Hvis du skulle fortalt oss what's happening for tida. Det mye kult. Veldig viktig å si at Benjamin pro-fighter, og jeg amatør. Ja, jeg ville ikke... Jeg tenkte det I hodet mitt, men jeg ville ikke gjøre en sånn
hierarkisk greie. Jo, Men det er jo ok, det er siden bare du fakta. sier det, da. Det er bare fakta, det må vi Ja. gjøre. Benjamin er difference, pro. liksom. Jeg er som mann og Ja. et kvinne. Det kan du godt Jeg må være forsiktig med å le av sånne vitser. Jeg kan love det. Vil du sjekke? Ja, hva var det som skjer om dagen? Det skjer jævla mye fett. Jeg signerte jo for Airtalks Dominance, sånn langtidskontrakt. Første utlendingen som de signerer over en lengre periode, da. Ja. Så det er jævlig fett. De putter masse ressurser inn i å promotere meg og bygge meg opp og frem, og jeg tror det er et samarbeid som kommer til å gå veldig bra, så nå har jeg debuten 10. januar i Kjøben. Det er min Og- bursdag, by the way. Ja, da tar vi feiringa i Danmark, da. Ja, så anyways, 10. Unnskyld. januar. Debut i Kjøben på det største kortet de har hatt så langt, mot Mosquito. Så det blir jævlig fett. Han er egentlig tidligere proff kickbokser, som gikk over til MMA for mange år siden, da, så han har liksom drevet med MMA lenge. Og han har vunnet alle kampene sine på submission, da, som er litt sånn rart, med tanke på han er striker. Men ja, det kommer til å bli en jævlig fett match, og jeg tror jeg kommer til å knocke han i første. Ja. Som du har gjort begge proffkampene til nå. Det har vært Du har vunnet knocka ut begge på under ett minutt. Ja, Til eller han sammen. han første tror jeg var 62 sekunder eller noe, Ja, og så han andre var 12. Så det var sånn 17. kom an igjen. Men, Du kjappa på. men ja, jeg tror den kampen her tror jeg kommer til å bli jeg tror han her er en av de bedre tekniske strikerne jeg har møtt. Så jeg tror det kommer til å være en litt sånn teknisk striking match i starten, og så tror jeg bare at jeg kommer til å treffe han bedre. Tror jeg liksom han er mye lettere å treffe enn det er å treffe meg, og så slår jeg hardere, jeg er mer presis, jeg er yngre, raskere, kjekkere, alt. Så jeg bare tror at det kommer til å være en kamp der han etter hvert jeg tror det kommer til å være et spørsmål om tid før han velger å skyte. Det er det jeg ser for meg. For jeg tror at han tenker at min grappling er dritt. Og så tror jeg han kommer til å være in for a surprise. Da. Jeg tror også at det er en tabbe av han å vente til han blir truffet mye før han skyter. For da kommer jeg har sett han, jeg tror ikke grapplingen hans er den beste, den heller. Så hvis han er rystet i tillegg, så tror jeg ikke han får til så jævla mye. Men ja, jeg tror at det er lagt opp til en veldig stilmessig kul kamp, da. Så det blir fett. Og så bare tenker jeg prøver ikke å se for langt frem i tid, men jeg vet at hvis jeg presterer ordentlig her, så kommer det til å bli jævlig fett fremover. Så det er mye motivasjon, bare i seg selv. Hva kan skje da? Hva tror du? Uten å kødde, realistisk sett, hvis jeg presterer som jeg skal de neste 3 kampene der nede, så kan jeg skal ikke si at livet mitt endrer seg sånn her som om jeg skulle komme til UFC, liksom, men Hvem vet? ikke langt unna. Nei, men nå mener jeg ikke sånn, nå mener jeg sånn at hvis du hadde hatt 3 syke prestasjoner i UFC, da kan det være sånn at du blir en worldwide star over natta nesten. Det er ikke det jeg mener, men på liksom sånn nasjonalt nivå da, så kan det endre seg fullstendig. For Jack sa det selv til meg, at, sånn som nå, at han har knapt aldri sett noen bare etter 2 proffkamper få den scenen jeg får av dem, da, og at de velger å putte så mye penger inn i promotere meg. Og det er Jack Hermansson. Ja, som sa det, og han har vært ute en vinternatt før. Selvfølgelig da unntak sånn som Dylan Daniels, sånne der gigastjerner og sånn, da, som også bare har hatt 2 fights og sånn, proff-fights, men ja, jeg vet at det er tilfellet, at det er veldig sjeldent at etter så kort tid at noen velger å putte så mye ressurser og risk på deg, da. Så det tar jeg som et kjempekompliment, og det er også bare motivasjon til at jeg vil ikke svikte de som velger å putte så mye ressurser i at de ser potensial. Da vil jeg at de skal tenke sånn her, fuck, at det var jævla godt valg, altså gi han den gullbilletten, liksom. Så ja, over mitt lik at faen meg han går hva heter det? Helkina ut av det buret 10. januar, altså. Ja, det og mitt lik også. Ja. Hva med ditt lik? Nei. Han kommer til å ta han.
Ja. Du må fortelle historien om Mosquito. Hvorfor Ja, Mosquito. for dette det er et litt navn du har morsomt. gitt Ja, han. eller Navn. jeg var jo i Kjøben i slutten av september. Jeg ble kontaktet av Mark i sommer. Marco Madsen, tidligere UFC-fighter, tidligere olympisk bryter, han som er president og eier Dominance. Jeg ble kontaktet av han i sommer, og han hadde altså et møte med Jack og meg og sånn. Og så satte vi opp et Zoom-møte, meg og han Mark, og der han forklarte liksom visjonen hans, og at han så potensial, at jeg var en av de han ville satse på, skrive en lang eksklusiv kontrakt, etc., etc. Og så ble jeg invitert ned i slutten av september på det som da skulle være årets største stevne i Kjøben. Så da kom jeg ned dit. Jeg pakker jo dresser som vanlig. Og solbriller. Ja, og flere par solbriller, og tenker jo at jeg kjører overkill, ikke sant? Men det var egentlig passet like godt at jeg gjorde det, fordi at de hadde jo satt i gang et helt sinnssykt sirkus der nede. Fredagen jeg kom, jeg var jo i media i sånn 5 timer. Jeg ble annonsert for pressen og sånn. Jeg visste jo ingenting av sånn, jeg visste ikke helt hva jeg gikk til, da. Og det var sinnssykt profesjonelt. Hadde det stått UFC på t-skjortene deres, så hadde jeg trodd på det typ, da. Ja. Så det var jævlig fett. Masse PR, fikk jo mer PR enn de som skulle gå hovedkampen dagen etter. Og det var jo han, motstanderen min, da, som heter Mo, eller hva faen heter. Mosher, ja, så, Mosher. Mo Eater, et eller annet sånt her. Vet ikke hva. Men i hvert fall, så ja, neste dag da, så skulle jeg plutselig annonseres for VIPs. De skulle gi VIPs av liksom det største som VIP-eventet de hadde hatt. Og da var en del av liksom pakka deres til de kjendisene var liksom at de skulle få stå i buret, og så skulle min walkout komme, da. Og så skulle jeg bli annonsert foran dem i buret, da. Så det var jo dritfett. Og bare det at de Dominance legger så mye liksom, vekt på meg, da. Holdt på å si, jeg er jo faen meg stjerne der før jeg har kommet nesten, ikke sant? Så det er jo dritfett. Skjedde litt. Ja, så det var kjempekult. Jeg er jo halvt dansk, og moren min er jo dansk, men jeg har jo ikke så mye kål på sånne kjendiser i Danmark og sånn. Så jeg står jo der, og alle vil ha bilder, og jeg står der med kjendiser jeg ikke vet hvem er, og sånn, som jeg får hviske i øret, sånn, ja. Peter Schmeichel. Nei, han var ikke der, dessverre. Han hadde visst hvem han var. Men ja, altså, det er jo dritkult, og moren min tror ikke på jeg har møtt og sånn, ikke sant? Han ene som skulle ha bilde var jo broren til Mats Mikkelsen, som også var etter det er en kjent skuespiller, da. Og så når jeg forteller det, så er hun sånn at jeg lyver og sånn, da, og send bilde, og så er jeg sånn, nei, men jeg har jo ikke bilde, det var jo han som spurte om bilde, det er på hans telefon, ikke sant? Så det var litt rart og kult samtidig. Og så ser jeg jo denne hovedkampen, jeg ble jo annonsert der live også under, rett før hovedkampen foran publikum. Det var liksom masse styr og sånn, da. Det sto meg i sånne danske aviser, faen meg fredag kveld, bare samme dag jeg kom dit, ikke sant? Masse sånn crazy shit, da. Og da var han som gikk hovedkampen, og han tappte hovedkampen, da, på submission. Han var ubeseiret før det, men så tappte han på sub, og han andre, det var en kul kamp, de traff hverandre mye, men ingen klarte liksom å sette noe sånn der, noe sånn skikkelig stamp på kampen, da. Var litt frem og tilbake. Men ja, så ble det liksom litt naturlig at jeg husker jeg bare sa til Mark, siden han danske ikke klarte å knocke han, så sa jeg bare der, og da, han der tror jeg kunne knocka i første. Og så ble det der det startet, da, at Mark prøvde å mekke den kampen. Og så har vi litt forskjellig personlighet, sånn som jeg har det jo litt gøy på sosiale medier, liker gamer rundt, jeg synes det er morsomt det der å se hvordan folk reagerer på ting, kødde, jeg gjør jo 24/7 her med dere bak kamera, ikke sant, driver og kødder og joker og roaster og sånn, ikke sant. Så det var der det startet med de kallenavnene hans, da. La ut en story, han heter jo Mo, ikke sant, så jeg bare kom på en haug med ting, jeg kan ikke si alle på podden sikkert, men den som vant hva heter det, meningsmålingen av de som var godkjent av Instagram, det var Mosquito, så det er det han går right now. Han blir smashet. Ja, det er planen. Ja.
Ja, det er bra. Hva for en conference? Ja, nå må jeg snart dra, Yes. men det kan du klippe ut at jeg sa, kanskje. Det var det. Det jeg kan si før jeg drar, er at som punktum på den opplevelsen da, var at ja, det var en helt sinnssyk opplevelse. Det virket nesten som at jeg sto opp eller at jeg var en helg bare sånn at du skulle ønske la oss si at du fikk et ønske sånn, ok, jeg vil ha en helg som en kjendis, liksom, og så bare har du en helg der. Sånn føltes det litt. Jeg hadde privat sjåfør der nede. Alt var crazy. De uppa det jo bare som faen. Og så når jeg kom hjem, så får jeg agent i Norge og sånn, ikke sant? Så det var sånn der, litt fra det ene til det andre, så det er jævla fett og inspirerende. Day and night, liksom. Ja, så det er kult. Ja, gøy. Jeg vurderer å ta turen, faktisk. Ja, du må ta turen. Det her blir fett som faen. Ja. Og dere fikk høre den nye walkout-sangen. Ja. Den er rå. Ja, vi spiller den. Du trenger ikke å spille den nå, men vi... Nei, du skal ikke høre den her. Du sender den. Ja. Det blir fett, ass. Så, ja, det blir den største kampen hittil, og så vet jeg at det kommer til å sitte så jævlig mange jævler der ute som kommer til å håpe at jeg taper, både fra Norge og utlandet, og sitter der, og jeg vet at de kommer til å sitte sånn her og krysse fingre og tær sånn her, vær så snill, faen, jeg blir truffet, fuck, bli tatt med, bli subba, skli på bananskall, jeg kødder ikke, jeg vet at så mange kommer til å be til Gud om at jeg skal slippe opp på den her. Men det der er så sykt typisk når du er i starten av karrieren sånn som du er nå, at det er så mange som hater litt. Ja, 100%, og jeg vet at det er tilfellet, og det gir meg også motivasjon til at det skal ikke skje. Og så vet jeg også at her er tingen, uansett hvor bra jeg skulle gjort det, knocker jeg han i det løpet av det første minuttet, uansett hva som skulle skjedd. Han her er ikke en Lego-motstander, men jeg vet at uansett hva som skjer, så kommer folk til å si at men han var ikke så god han heller, ikke sant? For det er the name of the game, ikke sant? Folk sier sånn, ok, men du har ikke møtt han der, og så møter du han. Og det er sånn, ok, men da var ikke han god nok, så går du videre, ikke sant? Så var ikke han god nok, ikke sant? Eller, han hadde ikke dagen. Ja, han var syk. Så jeg vet, jeg vet selv, og folk vet egentlig innerst inne selv, hvis de skal være ærlig med seg, men det blir litt som med meg, da jeg skjønner at jeg kan være, hvis du ikke kjenner meg, så skjønner jeg at jeg kan kanskje virke litt sånn her, kan kanskje trigge folk litt, ikke sant, fordi at de sitter der og tenker sånn, fuck, han vil ta alle kampene sine, fuck, han er finishalle, fuck, han gjør det med swag, han kommer med dress, og shit, han er flink til å snakke, han ser bra ut, bom, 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 ikke sant, og du liker du meg ikke, og så tenker du, ok, hva faen skal jeg ta han jævelen på? Ok, han har nok av de, men de var ikke så gode, hvorfor har du ikke møtt bedre motstand, ikke sant? Ok, se deg selv i speil da, men faen var det du møtte de første kampene, ikke sant? Hvordan var resultatet der, ikke sant? Det er ikke min skyld at jeg gjør som jeg skal, ikke sant? Jeg har gjort det så bra som mulig da, hva annet skulle jeg gjort? Skulle jeg liksom decision av de folka, ikke sant? Og allerede nå i tredje kamp, det er litt ironisk, fordi hvis man sammenligner meg med liksom folk som er i samme karrierestart da, eller når de var der jeg var, så liksom, hvis du skal gå på record og sånn da, sammenligner du recorden til de mine 3 første nå da, med deres, så er den bedre enn de fleste av dems, ikke sant? Så det er sånn her, han jeg møter nå, folk kan si hva de vil, men han er legit, men planen min er jo til å få han til å ikke se legit ut, ikke sant? Og si at han er UFC-champ, overhodet ikke sant? Men skal han på papiret være en walk in the park? Nei, ikke sant? Så det blir spennende, for det er det som er greia, jeg vet folk kommer til å sitte her, mange kommer til å sitte og heie og være der nede, og det kommer til å være syk stemning, og så kommer det til å sitte de folka rundt omkring og bare, faen, skal jeg sjekke den streamen? Faen, håper han taper, ass, ikke sant? Sitter og følger med på Insta og sånt, og det er det som motiverer meg, ikke sant? Du har begge deler av sidene da. Nå må jeg faen meg løpe med klass. Beklager. Du må det. 5 minutter ekstra. Det var Benjamin Heiser. Vi ønsker han lykke til og god trening. Og exit meg, klippe det bra, sånn at jeg ikke ser ut som jeg bare stikker litt sånn her, helt random, liksom. Det kan jo få deg til å se veldig sjef ut da. Så må bare stikke. Ja. Vi snakkes. Lykke til. God trening. Takk for i dag. Du har alt? Ja. Elvis has left the building. Elvis has left the building. Big Ben, ja. Ja, så ja, vi måtte nesten rekke å stille han noen spørsmål før han stakk, men nå har du kamp om 9, ja, 2 uker, om 2 uker. Ja, 2,5. Ja. 3. Ja. Hvordan er spenningen i kroppen og sinnet før en sånn kamp?
Altså, akkurat nå så handler det egentlig mest om å bare få organisert hverdagen. Jeg merker det, her er jo typ 11. eller 12. kampen min. Så Du har gjort det før. ja, jeg har gjort det før. Jeg vet hva jeg går til. Jeg vet at jeg kan gå begge veier. Jeg vet at jeg har gjort den jobben jeg trenger å gjøre. Og litt ekstra også. Jeg har fått noen nylig så spørret jeg med noen av de beste amatørene i verden i Sverige. Hun går pro nå da, en som heter Nova Bergman, eller Supernova er det hun kaller seg for. Hun skal ha pro-debut samme dag som meg faktisk, på UFC Fight Pass. Så hun og teamet hennes da betalte meg og en polsk jente som heter Victoria Tyson, til å komme Tyson? Ja, mellomnavn eller noe sånt, jeg vet ikke om, eller kallenavn kanskje. Men ja, til å komme opp til Sverige da, der hvor hun har lokale, og trene med hun en langhelg. Det var jo helt rått. Hele forrige helg jeg hadde syv sparringssessioner. Det var helt, det var ganske sykt egentlig. Ja, Men det var ble kjørt skikkelig, da. jeg merker at jeg har, og på å si, selv om hun debuterer pro nå, og jeg har et annet nivå enn meg, så merker jeg at jeg er ikke langt unna jeg heller. Så den titelkampen, den er vel verdt. Så nå de neste ukene fremover, så kommer jeg også til å prioritere og få til flere sparringer med jenter da. Også blant annet Ivana har jeg laget en avtale med nå, at vi skal få til noe trening. Hun har også noe fight camp. Mener hun også har 29. november. Alt skjer 29. november. Det er min søster sin bursdag, altså. Det er merkelig disse her datoene skal havne på sånne datoer som det. Vi gir henne en bra bursdagsgave. Jeg skal gi henne en skikkelig god bursdagsgave og bli europeisk mester. Ja. Det blir bra. Men ja, vi skal også ha litt fight camp nå sammen. Hun har også invitert noen jenter til å komme. Så det kommer til å bli mye bra sparring nå. Ja, og så har jeg også noe graffitioppdrag da, som jeg får jo ferdigstilt før desember. Ja, for du lever av, det står det i hvert fall, når jeg googler rundt på deg, så jeg får ikke lest noen av artiklene, for jeg har sånn, jeg må betale en hel krone for å bli med, ikke at det er dyrt, men det er litt tiltak, i hvert fall når man har dårlig tid, men du jobber med graffiti, lever av det. Altså, jeg har jo også andre jobber ved siden av, for graffiti-inntekten er jo veldig ustabil. Ja. Noen måneder kan det gå veldig bra, mens andre måneder er det liksom ingenting. Det spørs jo helt på hvor mye jeg får malt, og om jeg har oppdrag eller ikke. Men om jeg har et oppdrag, så må jeg prioritere det. Så ja, jeg har fått et tilbud om å ha noen bilder på desemberutstillingen på Galleri A på Majorstuen. Så jeg holder på med noen verk til det da. Det kommer til å bli dritbra. Det er stor peak i graffitikarrieren min da. Å få være på til salgsutstilling i desemberperioden. Det er jo da alle vil kjøpe julegave, ikke sant? Ja, da er det jo gjevt å stå der. Ja. Det er jo, og det ser du gløder opp også når du snakker om graffiti. Ja. Så det er ikke bare å slåss du liker. Jeg liker å drive med vandalisme, og så liker jeg å slå folk i fjeset. Ja, graffiti er jo litt vandalisme. Ja, det er egentlig vandalisme. Ja, det er sant. Vandalisme er jo... Men ikke den typen jeg gjør da, og det samme gjelder jo også med MMA-en. Jeg driver jo ikke og slår folk i fjeset som blindvold på gaten, det er jo ikke der. Jeg liker å gjøre disse tingene her, men jeg liker å gjøre det innenfor rammer. Ja, og jeg så jo kampen din, jeg tror det var sist kamp du... Jeg holdt på å si spilte, er som fotballhjernevaska. Oh my god, did you say that? Folkens, skal vi bare roaste han litt, vær så snill. Han sa spilte. Ja, nå blir jeg alene her. Han sa spilte. Alle forlater. Kan noen banke han på trening? Ja. Mandag. Ja, det trenger ikke mer bank på frontline. Men Man går kamp, bare sånn til record. Man går kamp. Man går en kamp. Ja. Man fighter en kamp. Ja. Du slåss en kamp. Du slåss ikke en kamp. Det er ikke en spill, det er ikke en lek. Sist kamp du slåssa? Nei. Ja, den siste, det var jo VM da. Den tappte jeg. Ja. Det var mot en... Jeg tappte mot hun som ble verdensmester. En polsk jente, kjempedyktig. Ja. Hun var bare bedre. Lenger enn meg, sterkere enn meg, bedre teknikk. Hun fant midten mye tidligere og kom inn i en rytme raskere enn meg. Men
Men det var Jeg verdensmesteren. føler jeg kan ta henne en annen gang. En annen dag. Å ja. Ja. Ja, jeg skal rematches. Ja. Vi har avtaler, vi skal møtes på toppen. Ja. Hvordan er viben med dere, da? Det er så morsomt i Egentlig. forhold til sånn som Benjamin snakket om Mosquito, og hvordan roaster han og forskjellig. Ja. Altså, det er jo det som er det type vanlige, da, når du skal slåss mot noen. Men, altså, jeg blir jo den venninna med de jeg fighter. De jeg slår hardest, det er jo som oftest de som blir mine beste venner. Av en eller annen rar grunn. Ja. Det er sånn som hun Nova, da, som jeg bare hjalp nå, forrige helg. Jeg og hun har jo hatt plan i over et år om å prøve å fighte hverandre. Men det har bare ikke det har ikke passet i forhold til datoer på andre fighter, og i forhold til skade. Jeg røk jo, trommehinnen sprakk jo, og så fikk jeg hjernerystelse 3 uker før en fight vi hadde planlagt. Det høres grovt ut. Det var litt grovt. Og da tok jeg kontakt med henne, da. Og hun hadde også en situasjon hvor gymmet hennes brant ned. Så stevnet ble avlyst. Så vi har hatt skikkelig gode unnskyldninger til hvorfor den fighten mellom oss ikke har skjedd, da. Men, det må jo være, og så nå sist gang når jeg fikk hjernerystelse, så sendte jeg en melding privat, og skrev bare helt sånn hyggelig, hei, altså med hjertet, 'cause I'm a girl, I do hearts, pink hearts. Og bare sånn, sorry, jeg har hjernerystelse, jeg får ikke til fighten nå. Og hun fortalte meg nå i etterkant at hun satt skikkelig respekt i det, for det er veldig typisk når folk avlyser kamper, eller ikke, at det ikke blir noe av, så er det bare sånn, du får høre det via noen, liksom. Og det er så kjipt, for du jobber så hardt med å bygge opp til en kamp, og du jobber så hardt med å mentalt forberede deg mot det, og så er det bare sånn, oi, avlyst. 2 uker før, liksom. Du investerer penger og tid i alt dette her. Så vi har liksom prøvd i etterkant, skal vi prøve å få fightet da? Det er liksom bare sånn, hei, honey, do you wanna fight me soon? Jeg har lyst til å vise de meldingene, for de er kjempemorsomme. For det er liksom... Kan du vise det? Ja, jeg kan vise det nå, liksom. Eller nei, jeg kan ikke, mobilen min filmer. Ja, men du kan sende det til meg, da. Jeg kan ta screenshot og sende deg. Det er skikkelig morsomt. Men, altså, det er en sport, det er en idrett. Og, hva er det heter? Vi er sportslige med hverandre. Og det er det som er utgangspunktet, dette her med å hause hverandre opp og være sånn der, jeg hater han, og jeg skal drepe han, og jeg misliker familien din, og alt sånn. Det er jo, in the end, så er jo det egentlig bare for medieoppmerksomhet. Og jeg ser den. Jeg skjønner den, selvfølgelig. Det er en hype, liksom. Men det er ikke det som nødvendigvis er fakta, i hvert fall ikke for meg, da. Nei, du er jo sånn som du er. Også på, altså, da jeg så deg gå den nest siste kampen din, så svetter du? Ja. Jeg bare kjente at jeg holdt det på like før jeg kom halve her, 12-6. Det er ikke, eller det er nylig blitt lovlig med 12-6 nå, da. 12-6. Halve. Ok, ja, den har vært tidlig. Men du knocka henne ut. Ja, det var den kampen jeg hadde i sommer, ja. Den tok jeg på 2 ukers varsel. Mot en Ire. Shona heter hun. Og hun ligger på bakken der, og du kommer bort og liksom, det så veldig, du hadde genuin empati, og liksom, så bra innsats, så bra fighta, og det var, jeg synes det var fint å se. At det var sånn kontrast. Det er så morsomt for akkurat det klippet der, da. Det er et klipp som har gått, som de aller fleste har sett, som har vart i 10 sekunder, hvor jeg først havner inn i clinchen, jeg kommer med en jab, og så 2 kryss etter hverandre, og så vrir jeg henne rundt, og setter et kne i magen på henne, sånn at hun, det blir en slags levershot, da, så hun mister pusten der, og det blir tapt på TKO. Men greien er at klokken er på vei til å gå der. Altså, det er 3 sekunder igjen av kampen. Eller av første runde, da. Og så stopper dommeren det. Så jeg tror der og da, når jeg har tatt det kneet, at nå er runden over, det kommer en runde til. Så jeg går bare. Så det er det klippet som er kommet opp. Det er mange som sier sånn der, oi, du hadde den walk-offen, herregud, så liksom
mann, jeg vet ikke hva jeg skal si, Ja. sterkt av deg, og bare sånn, den walk-offen, bare kne, og du visste at kampen var over, men jeg visste ikke det. Ja. Og så ser jeg på treneren min, og han bare sånn, du vant, jeg bare, hæ? Og så ser jeg, hun ligger på bakken, og så ser jeg at klokken står på 2:58. Det er jo 3 minutter runde i amatør. Ja. Og da, det er der du har sett da, for du har sett the whole thing. De aller fleste har bare sett de 10 sekundene. Ja. Det er da jeg løper bort, og hun ligger jo og har vondt, liksom. Og herregud, det er jo ikke noe gøy at folk har vondt, egentlig. Nei, og Så det er liksom 2 forskjellige mennesker jeg er da. Jeg er en helt annen i buren hvem jeg er, egentlig. Jeg liker jo ikke at folk får vondt her nå. Nei. Du må jo selvfølgelig vinne, men og jeg var du liker... livredd hun. Jeg tok den kampen på 2 ukers varsel, for hennes motstander pullet ut. Og jeg så videoer henne og bilder henne, og hun er liksom kort hår, aldri noe sminkes, skikkelig sånn, altså hun har de bicepsene. Hun er så sterk. Hun har blodårer på utsiden her, liksom. Okay. Så jeg bare sånn Du ble skremt av hvordan du så ut? Hvordan du så ut? Ja. Men jeg var bedre teknisk. Jeg var sterkere, jeg var raskere. Jeg var mer presis. Så ja. Men jeg måtte jo bare løpe bort til henne og bare sånn forklare henne at hallo, takk for runden, liksom, eller takk for kampen. Ja, det var jeg gjør jo det uansett, også når jeg taper. Selvfølgelig er det kjipt å tape, jeg går jo veldig inn i meg selv når jeg taper, liksom, men jeg gratulerer jo alltid den som vinner, for det er jo herregud, de gjør en god kamp, liksom. Ja, det så genuint ydmykt ut, så det er jo fint å se sånne kontraster, da. Jeg kan fortsatt synes det er moro med sånn, det synes sikkert du også, høre på litt roasting av og til, mellom disse fighterne, og så kanskje ikke når det begynner å gå over sånn dissing av den andres familie og sånn, en veldig drøyen med hun, nå står det helt stille, Rose Namaneus, mot hun MMA-fighteren, kort hår, Rose. Ja. Mot hun, hva heter hun igjen da? Hun som ble så jævlig fucked up av hun gikk mot Zhang Weili. Jeg fikk ikke med meg det. Jo da, du har fått med deg den kampen, den var main event for noen år siden. Jeg har ikke sett, jeg ser ikke på hver main event. Nei, akkurat. Aldri. Ok, hun ble i hvert fall skikkelig banket opp en gang, men de hadde en ganske heftig roast, som bare var sånn, altså Rose sa ingenting, men hun andre, faen heter hun igjen da? Nei, men det gikk... Ja, det gikk, altså hun sa at du fortjente, altså hun har jo gått litt ut med en story om at hun har vært voldtatt av sin stefar, og snakket offentlig om det da, og da motstandere angrep henne på det. Selvfølgelig fortjente du å bli voldtatt av din stefar fordi du bare suger i kampsport. Ja, det var så drøyt. Den likte jeg ikke. Det er heftig drøyt. Men Rose vant da, så... Ja. Men jeg tror de hadde rematch å sette på. Men de også, jeg tror ikke de... Eller jeg skal ikke, håper å si, man kan arrestere meg nå, men jeg tror ikke de er sånn uvenner, egentlig. Det er det der mediegreiene som liksom er selv med den kommentaren, så kan den som ble tilsendt kommentaren fortsatt tenke, ja, det var sport i det, og så... Det er ikke sport det der. Det er show. Det er bare show, det. Men altså, det er jo sport. Selve sporten er sport. Jeg mener... Men opphaussingen rundt det... Ja, og at, men fortsatt at de kanskje kan også blunke til hverandre etter kampen, da. Ja, sant. Jeg håper i hvert fall at de gjør det. Ja, jeg også. Jeg liker å se det der spennet der, at det er tension, og så er det kamerat til slutt. Det er den beste kombinasjonen, synes jeg. Ja, men altså, du blir jo ikke mer humble enn fighting, da. Du vet hvordan det er å bli slått i trynet, og du vet hvordan det er å slå i trynet. Det er liksom ingen sånn... Hva var det Dana White som sa det? At jeg faller litt ut nå, jeg. Prøver å huske ting på engelsk og oversatt norsk, det er ikke jeg så god på. Nei, jeg sleit i stedet, jeg er med det tekniske her. Ja. Men han bekreftet det. Nei, altså i fotball for eksempel. Ja. Hvis noen vinner i fotball, så argumenterer de alltid at men jeg banker deg. Jeg sparker deg ned, jeg slår deg ned. Men fighting vinner og taper der, liksom. Ja. Du kan ikke
jeg banker deg, nei, for du ble nettopp banket, Jeg liksom. slår deg i fotball. Ja, etter du har blitt slått i Hvem bakken. sier det, liksom? Ja, men ja. Du blir ikke mer humble enn fighting, det er det som er poenget Ja. mitt. Så det er Benjamin, hvis han absolutt blir- veldig lurt. Hvis Benjamin taper en kamp i fremtiden, da kan man kanskje litt si, ja, men jeg er kjekkere enn deg. Ja. Folk ler jo da. Og det er en Han win. får litt roast på det også. At han sier Jeg det. skal ommøblere fjeset ditt, eller at de sier noe sånt igjen. Men, Ja, ommøblere det vakre fjeset ditt, ja. Nei, men Benjamin har tapt mye, ikke mye, tror jeg, men han har tapt før også. Ja, i Men i amatør... pro-karriere, der har han bare gjort det bra. Ja, han har hatt 2 kamper nå i Ja. pro. Ja. Ja. Det blir 3 nå. Ja, og han knocka ut de på til sammen sånn 70 sekunder. Ja, det er helt sykt. 12 sekunder den Ja, den siste. Ja. Det var rått. Den så jeg. Jeg Ja. hadde kamp på sammen. Det var da jeg Ja, jeg så de nå. Det tok samme. kneet på hun. Ja, jeg husker det. Jeg hadde TKO, og han har KO. Det var gøy. Ja. Og jeg bare, jeg kjenner hun der. Og når du kom bort og bare var grei med hun, jeg synes det var veldig fint. Nå har jeg sagt det nok, sånn at det ikke blir Jeg er snill. alt for rosa her. Jeg er egentlig snill, jeg lover. Jeg Ja. er kjempesnill. Ja. Du jobber jo litt i resepsjonen på frontline, eller gjør du kanskje ikke det lenger? Nei. Jo. Ja, men en dame du vil jeg skulle ikke si gifte deg med, selv om det også er sant, men også en veldig velkomnende dame, da. Egentlig. Ja, helt til dere er i buret i noen minutter, da Det er en annen sak. er det en annen sak. Da kommer den ekte Men det deg er fram. mange som Det var også hun en jeg fightet for en stund siden, da. Hun bare sånn hun sa at hun syntes jeg var terrifying, brukte hun det ordet. At jeg smiler så mye. Ja, For det er sånn, Ja. du må jo være helt syk mental som smiler inni ringen og koser deg med det. høres Men ut det er som jo en bare som har fakta, jeg gjort koser meg kampsport. med det. Ja. Hva sa du? Ja, det høres ut som en som har gjort kampsport før, som Ja. sier det, altså. Ja, var det jeg Ja, for det er jo også ikke noe, overrasket altså det er jo over. egentlig ikke noe gøy. Det er jo ikke gøy å slåss. En ekte fighter syns jo egentlig ikke det er gøy, men du finner gleden i det likevel, for det er et adrenalin der som ikke kan beskrives. Det er på en måte meningsfullt på en eller annen måte. Det er det, rett og slett. Det er Det virker meningsløst, men det er meningsfullt Ja. i det meningsløse. Ja, det er meningsfullhet jeg tenker det om teater, for eksempel. Hvorfor skal jeg drive her og late som jeg er en eller annen person som Ja. fantes for flere hundre år siden, som ingen tenker på i dag, eller Mm. få? Men så er det å leke. Det er en lek, da. Det er meningsfullt at det er lek. Jiu-jitsu er lekeslåssing. Det er ikke lekeslåssing du driver med, men det er jo innenfor en ramme, da. Det er jo det. Og Man slåss, altså det er mange som slåss for det, og slåss for ditt, og slåss for det, holdt på å si. Og det er jo kjempekult det, og det er jo bra også mentalt, ikke minst. Men jeg tror også at det er viktig å kose seg med det. Og bare trives, liksom. Ja. At det er en slags lek, da, likevel. Ja. Det var en litt mer seriøs versjon av Tikken. Ja, men det er Eller Tikken sier dere kanskje ikke i Oslo, men Harn sier dere. Jeg skjønte ikke ordet. Harn? Harn? Ja, du har Ja, er det tikken på Tikken bergensk? ja. Det høres mye kulere ut. Tikken. Tikken. Sier man det til hverandre når man Tikken. når Ja, så hverandre? løper du. Tikken. Så tikken? Ja. Ja. Så må du løpe. Tikken. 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 Ja. Mye kulere. Du kan si det i fighten din. Det er bare Tikken. Tikken. Ja. Hver gang. Tikken. Tikken. Særlig hvis du Jeg slåss har mot gjort en det som nordmann. instruktør, da. Jeg har jobbet lenge som instruktør, jeg også. Ja. Og da, til nybegynnere, de er litt sånn redd og syns det er litt sånn skummelt å liksom spørre, da. Og bare øve på teknikk. Og så sier jeg, men det er bare Tikken. Og da, ja, ok. Ja, men den var de med på, liksom. Du trenger ikke å gå hardt på sparring. Nei. Når man bygger opp til å lære seg det. Nei, og da er det jo lettere. Da kommer du inn. Da er det Det blir den lettere. leken, sant? En fin overgang til plutselig så du er litt redd, og så sier treneren din ja, det er bare tikken. Å ja, ok. Ja, det er akkurat Og det. så blir du mer vant med det nivået der, og så er du klar for et nytt nivå. Og så, ja, det er bare tikken 2,0. Og så plutselig så står det et bur og har det ok, da. Ja. Så det er litt av en vil du si det her har bygget mye selvtillit for deg? Men du har holdt på med det lenge, da. Ja,
Jeg startet jo med karate som barn Ja, i 2009. Så jeg har jo holdt på med dette her lenger enn jeg har levd nå, faktisk. Nei, eller litt over halve livet mitt, blir det. Ja. Der var mattekunnskapene mine tydelig dårlige. Ja, jeg vet du er 26. Riktig. Ja, så før 12 da, du startet med karate. Ja, jeg var 10. Og MMA, når da? MMA, jeg begynte så vidt med det i 2018. Men det var ikke noe seriøst, det var K1 kickboxing som var greien min da. Så kom korona, mens jeg drev med K1 så hadde jeg også drevet litt med, altså jeg hadde sparret litt med noen thai-bokser og sånn. Så når korona ga seg da, under korona så hadde jo jeg så å si ingenting å gå til. Fordi korona, yay! Yay. Wow! Vi liker den tiden. Ja, jeg hadde veldig bra graffiti da. De årene der med nedstengning, da var det mye maling. Så det var gøy. Og workshop. Barn og unge kunne jo være med på det. Det er 3 meters avstand, og du står med gassmaske. Det er skikkelig koronavennlig aktivitet. Så jeg hadde masse graffiti-workshops, og jeg hadde masse utsmykningsoppdrag. Så det var kult, men jeg savnet jo treningen absolutt. Så når samfunnet begynte å åpne litt opp igjen da, så fikk jeg muligheten til å bli instruktør igjen i MMA først. Og så gikk jeg over til å være instruktør innenfor thai-boksing. Gikk jeg et par thai-boksing-kamper, det var veldig gøy og greier, men så var det jo den MMA-en da, som begynte å snike litt på. At jeg hadde lyst til å teste ut det igjen. For det er noe... Så fikk jeg en kamp i 2023 da. Ja. I Battle Arena. Ja. Så har det bare gått derfra og videre. Ja. Landslaget og deltatt i europeisk og verdensmesterskap. Det går fort. Ja. 2 år. Men jeg har jo mye erfaring da, selv om jeg ikke har drevet så veldig mye med selv om jeg ikke har drevet med MMA hele veien. Ikke sant? Det funker jo ikke som fotball. At man plutselig kan, for eksempel Alex Pereira begynte med i hvert fall proff MMA for bare noen få år siden. Ja. Men har jo gjort Muay Thai ikke sant? Masse før det. Ja. Blitt verdensmester der eller noe sånt, og så det er kult. Så det er jo du bygget opp mye gjennom karate og Muay Thai da. Karate og kickboxing og Muay Thai også. Eller jeg startet egentlig så vidt med MMA før jeg begynte med thai-boxing, det gjorde jeg. Men det var ikke sånn at jeg satset på det på samme måte. Nei. Men så innså jeg da at når jeg var over 20 at kroppen varer jo ikke evig. Så hvis jeg har lyst til å satse på kampsport, så må jeg gjøre det nå. Graffitien kan jeg gjøre hele veien. Den kan jeg fortsette med når jeg pensjonerer meg som MMA-fighter. Ja. Det skjer jo sannsynligvis. Det er jo, tenker du noen ganger på liksom, hvis jeg får en hjerneskade, eller er det mer Det var en som sa det til meg. Ja. Jeg husker ikke. Jo, det er noen som holder på å lage en sånn her dokumentar om VM da. De fulgte oss i fjor og i år. Og da var det en som kom med det spørsmålet på kamera, og da ble jeg helt sånn paff, tror jeg. Eller jeg husker ikke helt hvordan jeg reagerte. Okay. Men jeg tror jeg reagerte som litt sånn paff. Men bare sånn, tenker du noen gang på at du gjør dette her og faktisk kan dø? Det var sånn, nei, det har jeg ikke tenkt. Jeg har ikke tatt den vurderingen, egentlig. Det er jo en ekstremsport. Det er MMA. Du går inn i et bur, og det er deg mot den andre. Og så er det en dommer der som kan kaste en håndkle, men det er jo mye tilretteleggelse, og det er jo mye bra, håper jeg, det er jo veldig lite sannsynlighet for at noe sånt skjer, men det er jo faktisk en annen person der som skal gjøre sitt aller ytterligste for å skade deg mest mulig. Så det er jo en legit greie, men det er jo ikke noe farligere enn hesteridning da, egentlig. Tenker du, altså det er jo ikke et spørsmål man stiller til noen som setter seg på hesteryggen, tenker du på at du kan falle av og slå hodet og dø? Man gjør jo ikke det. I hvert fall ikke MMA som topper antall død. Nei, på ingen måte. Men det var litt sånn, oi, for et spørsmål å få, liksom. Ja. Men samtidig, jeg skjønner jo at det er noe man tenker. At det er noe Ola Nordmann i gaten tenker at, oi, dette her er jo kjempefarlig. Ja. Jeg skal ikke sammenligne med å fly, altså, men det er jo litt sånn der ja, flyskrekk. Vi tenker,
ikke sant? Fun fact. Men vet du Jeg hvor har flydd så mye i det siste, jeg er helt nervevråk. Hater det. Vet du hvor store sannsynligvis hvor mye du må fly for å havne i en flykrasj, sannsynligvis? Ja, kan du betrygge meg litt nå? Ikke skremme meg. Hvor lenge, Jeg vet ikke. tror du? Sikkert mange. 100. 100 hva? 1000? Hva? Jeg vet ikke. 100 ganger. Minutter? Eller? Og ja, hvor lenge du flyr, eller hvor mange ganger du skal fly? Jo, hvor lenge du må fly i strekk for å havne i en flykrasj. Jeg vet ikke. Sier du det? Gjett. Nei, men jeg har gjettet. 100 minutter. Neida. har du gjort 100 000 minutter. Det er kanskje et år eller noe. Jeg vet Ok. ikke, jeg kan ikke tenke noe, men Altså, det det er så er lite sannsynlig. jeg, Ja, altså, det er altså, det er større i hvert sannsynlighet for å fall havne i en bilkrasj, liksom. Det er det, og jeg vet ikke hvordan det er å kjøre bil, hvor mange lenger du må kjøre da, men Men det er jo bare i fly, sannsynlighetsberegning. nå kommer det, ja. Ja. Jeg mener det er 4000 år. Det er i hvert fall 1000 år. Jeg må sjekke det der, altså. Nei, ja, vi sjekker det, men det er i hvert fall, det var noe helt ville greier. Ja. Betrygget det deg? Ja, litt. Men det hjelper, altså når jeg først sitter der, så er det... Når jeg var liten, så sa jeg nei til å være med på ferier med familien, fordi jeg ville ikke fly. Jeg skyldte på at jeg hadde... Altså, det var jo fakta også, da. Jeg hadde lyst til å få... Jeg hadde ikke lyst til å ha fravær på ungdomsskolen, og jeg hadde ikke lyst til å gå glipp av fag, fordi jeg skulle få gode karakterer, sånn at jeg kom inn på toppidrett. Ja. Men 12 år gamle meg hadde egentlig flyskrekk. Det var det som var greien. Ja. Men Ja. de siste årene så har jeg vært sånn, Det er nei, mange jeg som har har. ikke flyskrekk, jeg. Og så havnet vi nå på vei hjem fra VM i Georgia, var det? Så havnet vi midt i den der stormen Amy som var nå. Var ikke det Amy den het? I Miami, sa du? Amy. Amy-stormen. Hvor? I vinden. Ja. Nei, jeg I vet Europa. det var noe som het Stormen Benjamin. Å ja, lol. Nettopp her, da. Her i Norge. Ja, Men den het Amy. I hvert fall i utlandet. Å ja. Det var en storm, altså de i Lillestrøm, eller Lillesand, Ja. måtte ned og ta båtene på land. Å ja, det er derfor stormen de Amy kom. kalte det For at det er sånn der annenhver gutte- og jentenavn Ja. per storm, og så er det bokstav i tillegg, så fra A til B. Ja, så det er men det var en som het Amy Amy. nå nylig. Ja. Ja, samme det da. Før Vi havnet i Benjamin. hvert fall midt imellom der. Og det var ekkelt. Hun som satt ved siden av meg, det var en mor. Hun satt sånn og holdt i setet og stirret rett frem, og så satt datteren hennes på andre siden og hulket, liksom. Mens faren holdt rundt datteren og bare så rett frem, liksom, sa ingenting. Og så hørte jeg noen andre som gråt, og folk som skrek, og, Ok, jeg har ikke og vært med jeg på satt der sånt. bare sånn, jeg har faktisk flyskrekk, jeg også. Jeg gjorde Ja. ingenting ut av meg da, men jeg satt der og hadde det ikke bra med meg selv. Og jeg har ikke opplevd Så- noe så intenst der jeg har hørt folk gråte Nei. under turbulens, tror jeg. Jeg Nei. vet det har vært folk som Altså, jeg kjenner jo noe Følelsen, selv, liksom. Mm. og så tenker jeg at det må da være flere som føler det samme nå. Så ser man jo selvfølgelig på Altså, jeg tror det er litt sånn de der trikset som er å jobber ikke der, da. se på folk. Bare se rett ned. Ikke se på folk, for da Jeg blir tenker, du påvirket av andres menneskers følelser. ja, men jeg er så fristet til å se på de som jobber der, som går gjennom Jeg har sett de sånn før. redde ut. Men det kan hende at det er bare meg som har innbilt meg at de er redde. Mhm. Og kanskje under den turen da Det var kan det- ekkelt. I så fall så kanskje de hadde vært nervøse Jeg har der, tatt fly opp til Tromsø også. Helt forferdelig. Som propellfly. Å, ja. Helt Jeg har hørt at det kan være veldig turbulent oppe i nord i Norge. Ja. Fly Det til var en som Trøndelag sa og til sånn. meg som skulle liksom prøve å betrygge meg, da, at du må bare se på det som gelé. Se på deg selv Nei, og livet ditt som gelé. Nei, ja, sånn. Se på flyet som gelé. At flyet er inni gelé. At det kan ikke falle. Men innimellom, de mister jo, du vet, flyet mister jo. Plutselig så faller flyet ned. Du merker at oi, der var berg-og-dal-bane. Skjønner du hva jeg mener? Å, ja, ok, så hvis Men da man mister ser de mister faktisk kontroll i noen sekunder der. Ja. Det er dønn en greie. Ja. Så det hjelper jo ikke i det hele tatt.
Hele podcasten bare begynte å handle om flyskrekk I stedet for. Ja, men jeg tenker mye bra podcast-øyeblikk kommer av å snakke om noe helt annet enn det bare skifte personen har tema kommet for å konstant. snakke om. Så, Nei, men det veldig gøy. Det litt sånn, når dere ser meg I buret da, så har jeg nylig tatt fly. Så det sånn, jeg kommer gjennom flyet. Jeg klarer alt. ja. Ja, her har vi Marie Paulsen. Hun har overlevd flyturen, full av selvtillit, klar til å smashe frøken Rose. Vi får se om hun kommer seg helskinnet hjem også. Ja. Etter neste flytur. Nettopp knocka ut en Europatitelkjemper, og så håper jeg overlever flyturen igjen. Ja, det jeg redd for. Ja. Hvor mye tid vi kan ikke se på klokka en gang, vet du. Men det har gått en time nå. Og vi begynte 10:10, kanskje. Ja, da må jeg begynne å komme meg på jobb snart, så Ja. det cirka en time bort ut. Ja. Din tredje jobb? Ja. Fjerde eller noe? Ja, fjerde det vel. Graffiti, den. Graffiti, og så det jo resepsjonist, Ja. og så det På frontline. instruktør. Jeg har barnepartiene. Ja. Og så det at jeg miljøarbeider, da. Jeg passer på mennesker med forskjellige behov. Ja. Mm. Det passer godt, det. Ja, det veldig, veldig hyggelig jobb. Kan du ordne opp fysisk en gang iblant, hvis det går for langt, da. Hvis det blir hvis det mobbing på gang, så kan du stå opp for Slå dine offeret. Ja. Never. Ja. Nei, men det veldig hyggelig jobb. Jeg veldig glad I å altså det fantastiske mennesker. Det bare godhet. Det ekte solstråler. Ja. Ren kjærlighet og jobbe med mennesker. Så vakkert sagt. Jo, man vet Tenk at hun her MMA-fighter. Men det litt telling, da. At altså Benjamin, han jo cocky, selvfølgelig. Og Men jeg tror du må være litt men når han, du mann, liksom. Men han jo også happy-go-lucky. Veldig happy-go-lucky. Spør du meg, han ganske sånn mild trener, for eksempel. Han ikke sånn som kjefter, eller... Nei. Benjamin veldig grei. Det mange som, jeg tror det mange som misforstår han. I væremåte. Håper jeg ut på sosiale medier. Ja, særlig på sosiale medier. Ja, jeg tror det veldig mange som misforstår han. Ja. Blir du kjent med han, så han en veldig grei fyr. Ja, kjempelett å snakke med. Absolutt. Ja. Veldig forståelsesfull, og veldig opptatt av at folk skal komme seg opp og frem. Ja, inkluderende type. Har du Benjamin på ditt lag, så blir du vinner du også. Ja. Lurer på om han blir ukomfortabel, at vi ødelegger imaget hans for å snakke så positivt om han. Benjamin forferdelig. Det han ikke. Han veldig grei. Ja. Men han skikkelig god på det mediegamet, da. Og det har veldig mye å si. Jeg har jo den fordelen I MMA at jeg jente, og jeg ser ikke ut som en skummel jente, jeg ser ut som en hyggelig jente. Ja. Så det det som så kontrast kult. I seg selv, da. At jeg har... Interessant. Ja, så det det som gjør meg litt unik I MMA-verden sånn sett, da, egentlig. Mens for gutter og menn så det enda viktigere å prøve å skille seg ut I gamet. Ja. Så det viktig å lage et oppstyr, lage noe greier rundt seg. Og det har han helt rå på. Det klarer han kjempebra. På grunn av personligheten hans også. Ja, han I begynnelsen lurte jeg på, det en act? Og det klart at han skrur på når kameraet skrus på og sånn, mikrofonen, så skrur han på litt, men han ganske consistent, og virker som han har tenkt til å snu. Han virker til å ha den stilen naturlig, da. Det fint å se at folk seg selv, da, mest mulig, og hvis en person glad, hvorfor skal han være... Hvorfor skal de da være noe annet enn det de egentlig? Ikke sant, så hvis du... Det samme med meg, altså jeg kan ikke gå rundt og roaste folk på den måten der. Det går ikke. Nei, Benjamin gjør det hele tiden med alt og alle, ikke sant? Ja, og det sånn Ja. Og det, ja. Men det fint med mangfold, og nå må du kanskje på jobb. Jeg må på jobb. Ja, så takk, Marie. Selv takk. Det var veldig hyggelig. Takk for invitasjonen. Ja. Takk for at dere så på. Yay! We did it! We did it. Jeg tar jiu-jitsu
triks. Ja. Det ikke like kameravennlig i lufta i hvert Du fall. kan gjøre sånn. Er det folk gjør i ja, som en sånn der Sånn. som Du sånn tar gest. energi, du. Hæ? Du tar energi. Ja. Gi det. Det energi. Der. Yes. Glemte Okay. jeg å ta 12-6 på den. Ja, 12-6, ja. Da tar jeg det på record-knappen da. Ja, Den ta store 12-6. røde detonasjonsknappen. And we off. Da sprenger verden.